For det meste så består arbeidsdagen vår inne i OneNote, men av og til så trenger vi å eksportere innhold fra OneNote ut, slik at vi for eksempel kan dele enkeltsider med andre. Og dette skal jeg vise i denne videoen. Her har jeg en side, og den skal jeg eksportere over til et annet format. Første som er lurt å gjøre, det er å gå på dette valget under skillekort visning som heter papirstørrelse. Vi trykker på papirstørrelse, borte til høyre får vi da et valg, og der går jeg inn, og så velger jeg A4. Det er som regel det vi skriver ut i. Og så får vi vurdere og bearbeide tekstboksene, slik at dette passer til det vi skal skrive ut. Så går vi på fil, og så går vi til funksjonen som heter eksporter. Så er det spørsmål, skal vi eksportere en side, en innledning eller hele notatblokka? I dette tilfellet velger jeg en side, og jeg velger at det skal sendes til PDF. Som du ser kan vi sende det til Word-fil, og vi kan eksportere det til nettside og så videre. Men jeg velger nå en PDF, og så trykker jeg på eksporter. Det den lurer på da er, hva skal fila hete? Er det greit den heter eksporter PDF? Ja, det synes jeg er ålreit, og så må jeg finne et fornuftig sted å legge den fra meg. Og da går jeg på mine dokumenter, og så trykker jeg på lagre der. Nå skal jeg vise deg hvordan man for eksempel da setter inn en fil her nå da. Så går jeg på sett inn, så går jeg på filvedlegg, trykker jeg på den. Da kommer dialogboksen for hvor jeg skal finne fila en opp. Jeg går ned, finner dokumenter, og finner min PDF-fil som heter eksporter, og velger sett inn. Og da kan jeg velge som utskrift eller fil. I dette tilfellet velger jeg fil. Og da ser man at her ligger nå denne siden eksportert. Denne fila kunne du selvfølgelig sendt til noen andre, men i mitt eksempel så valgte jeg å sette den da inn i PowerPoint. Og skal du bruke den som en PDF, så bare dobbeltklikker du på fila og åpner den her, og så vil den vises som PDF. Her ser dere han er i PDF-format.